spinach on the grass. Kan jeg spørre deg noen spørsmål? Er du snill? Jævla rassøl. Nei, brun. Unnskyld, kan vi spørre deg noen spørsmål? Det viser seg da at det flest jenter som ljuger om at de pisser i dusjen. Nei. Det viser seg at veldig mange ikke ærlige, da. Vi vet jo at alle som pisser i dusjen, de gjør jo det. Ja, ikke sant? Jeg pisser i dusjen, ja. Hver dag. Ja, hver dag. Ja, du da? Nei! Gjør du ikke? Bare det. Alt sammen. Pisser du i dusjen? Altid. Good morning. Parkour 2011 is back to... Parkour 2011 is back to blue... never mind. Hey, go kick the guy in the balls, will you? Good boy.